Hei. En av de mest praktiske tingene som du kan gjøre med en PC eller en Mac, det er split screen-funksjon. Hvis du for eksempel skal skrive fra et dokument over et annet, eller se på noe, for eksempel notatene dine, og skrive nye notater, eller sende en e-post til den andre siden, så er du nødt til å kunne bruke split screen-funksjon. Den funker sånn som dette her. Her har jeg oppe et Word-ark, og hvis du ser her nede, så har jeg et til, et blankt et. Hvis jeg har lyst til å ha oppe de to ved siden av hverandre, så tar jeg tak i den ene her oppe på den blå fana her. Ta tak der, og begynner å bevege. Og når den treffer kanten på skjermen min, så kommer det opp en sånn skygge midt på her. Det betyr at du har valgt at den skal dukke opp på høyre siden. Når jeg har gjort det, så kan jeg automatisk velge en av disse her. Nå har jeg alle mine andre vinduer som er oppe. Absolutt alt det her, det ligger her. Og så må jeg velge en da, og hvem vil jeg gjerne ha den. Da dukker den opp på andre siden. Da har du en split screen. Så enkelt er det. Hvis du har lyst til å flytte, sånn at den ene blir litt mindre, og den andre blir større, så kan du gjøre det ved å holde musa midt imellom de to, til du får en sånn mørkegrå skygge der. Så, er det bare å begynne å skrive da. Lykke til!